Sigmund Karterud, du er psykiater og pensjonert professor i psykiatri ved Universitetet i Oslo. Og vi skal snakke om dagavdelingens historie her på Ullevål sykehus og fremveksten av personlighetspsykiatri som fag. I et annet program i denne serien så har vi hørt Per Vaglum fortelle om det terapeutiske samfunn som vokste fram her på sykehuset. Og på en måte kan man vel si at det er på det terapeutiske samfunnet dagavdelingen står. Ja, altså dagavdelingen ved 6. avdeling B da, her på Ullevål, den var jo en del av det terapeutiske samfunnet opprinnelig. Altså på 6. B så hadde man dagpasienter, og det var mange grunner til det. Det var for å strekke behandlingen litt ut. Døgnplasser er dyre, og det har litt med kontinuitet å gjøre. Disse dagpasientene, de ønsket man skulle få enda lengre behandling, og det viste seg etter hvert også at de som man ble mest engasjert i, det var de ikke-psykotiske lidelsene. Og internasjonalt sett så hadde det allerede blitt etablert dagavdelinger. Så kom det i tillegg at på 6. B ble litt strid omkring lederskiftet da Herluf Tomstad gikk av. Kronprinsen i gåseøynene her på Ullevål var da assisterende overlege Carl Severin Albrektsen. Han ble ikke tilsatt. Dette var i 1975 da Tomstad gikk av? Det var i 1975 da Tomstad gikk av, ja. Og Carl Severin hadde da disse dagpasientene og også familieterapien som sin spesialitet, spesielle interesseområde. Og så dukket denne ideen opp om å utskille da en egen enhet for dagbehandling. Så ble dagavdelingen opprettet i 1978. Med Carl Severin Albrektsen som assisterende overlege. Så en av postene her oppe ble da avsatt til denne dagavdelingen, som da etter hvert fikk en ganske sentral rolle når det gjelder å utvikle dette med dagavdelingsbehandling ellers i Norge. Men dagavdelingen på Ullevål 6B, det var den første i sitt slag i Norge. Det var den første i sitt slag i Norge, ja. Dagavdelingsbehandling ble organisert det første, tror jeg, var i 46, altså rett etter krigen og med utspring i London. Nettopp. Hvordan gikk utviklingen så videre fra 1978? Det viktigste, det var jo etter hvert å profesjonalisere virksomheten, altså det terapeutiske samfunnet, det handler jo om å lære å utvikle seg gjennom samvær med andre. Altså det er i sitt vesen en gruppeorientert måte å drive behandling på i større og små grupper. Problemet den gangen var jo det at i det gamle terapeutiske samfunnet så var det da pasienter med veldig forskjellige behandlingsbehov. Det var stort, det var masse mennesker involvert. Det kunne bli ganske kaotisk. Jeg skrev en doktorgrad om dette, som var ferdig på slutten av 80-tallet, det tok sin tid. Men hovedpoenget der, det dreide seg om hvordan kunne vi få bedre profesjonalitet omkring gruppebehandlingen i forskjellige typer gruppeterapier, inkludert de såkalte storgruppene som var fellesmøtene, som var liksom det terapeutiske samfunnet sitt kjennetegn. Og da tok vi initiativ til utdannelse i gruppepsykoterapi, nærmere bestemt gruppeanalyse i Norge. Vi hentet inn da fagfolk fra England, spesielt London.
Og gjennom den utdannelsen så spredte da denne måten å arbeide på seg til andre steder i Norge. Og etter hvert så begynte vi da å bli litt mer vitenskapelige. Vi begynte da å måle mer, hva drev vi med, hadde noe effekt eller ikke. Og så begynte vi da på begynnelsen av 90-tallet å samarbeide med andre avdelinger i Norge, og hvor vi da dannet dette dagavdelingsnettverket, som fortsatt faktisk oppegående med 22 enheter. Fordi de første forsøkene, som man kan si, da, i det terapeutiske samfunnet, der hadde ikke terapeutene egentlig noen utdanning i gruppeterapi, selv om det var grupper veldig mye av virksomheten dreide seg rundt. Ja, nei, det var selvlært. Det, og utifra kanskje en litt naiv holdning om at med litt velvilje og terapeutisk tenkning fra individualterapi, så ville dette gå bra. Fordi terapeutene i det terapeutiske samfunnet, de var tradisjonelt veldig psykoanalytisk orienterte. Mange var utdannet psykoanalytikere, eller gikk i psykoanalytisk utdannelse. Så de var i bunn og grunn individualterapeuter. Nettopp. Og det du nevnte i stad om at forskning og klinisk virksomhet gikk hånd i hånd, det ble etter hvert et kjennetegn ved avdelingen. Det gjorde det. Den forskningsgruppa som da ble etablert på 6B med Per Vaglum som leder, Sven Friis, meg, flere andre, som vi brukte mye tid på å sette opp en systematisert måte å samle data på. Vi samlet dette. For, altså, først måtte vi velge ut hvilke tester skulle vi ha. Vi måtte oversette, vi måtte så å si sette sammen dette for første gang, som nå har blitt et ganske avansert system, som når disse andre avdelingene kom til, så fikk vi etter hvert da akkumulert mengder av data om det som viste seg var hovedklientellet for denne type dagavdelinger, og som vi ikke hadde så klart for oss helt å begynne med, nemlig at det var pasienter med personlighetsforstyrrelser, særlig alvorlige personlighetsforstyrrelser, som dette liksom var svaret på når det gjaldt deres behandlingsbehov. Altså pasienter som da på den ene siden ikke hadde behov for særlig langvarig døgnbehandling i psykiatrien, men som hadde behov for noe mer enn enkeltstående timer ved psykiatriske poliklinikker. Så etter hvert så viste det seg at, og den mest dramatiske personlighetsforstyrrelsen, som jo ble skrevet mest om, det var jo da borderline, eller emosjonelt ustabil personlighetsforstyrrelse, som var på en måte liksom den prototypiske pasientkategorien. Borderline, altså selve ordet, henspiller på grense. Altså, og et annet ord ville da i gamle dager være grensepsykotisk. Det aspektet er litt nedtonet nå. Så borderline i dag er ensbetydende med emosjonelt ustabil personlighetsforstyrrelse, altså følelsesmessig ustabil. Sterkere følelsesmessige reaksjoner enn det de fleste har, mer intense, mer dramatiske, mer utagerende, koblet med ganske store identitetsproblemer. Altså når man reagerer heftig og motsetningsfullt i situasjoner, liksom, hvem er jeg da? Dette medfører også gjerne veldig turbulente forhold til andre mennesker. Det er mye dramatikk i forhold i familier, og de borderline-pasienter har gjerne trøbbel med sinne og separasjonsangst. Det å bli forlatt er veldig sensitivt. Desperate anstrengelser når de blir forlatt av noen. Og gjerne og selvmordsforsøk kommer gjerne i kjølvannet av
dette med å bli forlatt. Det så det mye dramatikk rundt disse personene som gjør at de blir innlagt også oftere enn de med annen personlighetsforstyrrelse. Hvor mange det snakk om som har denne lidelsen? I befolkningen, mener du? Anslagsvis 1%. Det alle de blir ikke like alvorlige. Så det jo de alvorligste som da vi fikk ansvar for. Og hvilken behandling fikk disse pasientene i dagavdelingen? Vi hadde litt forskjellige perioder, men de fikk et sammensatt program som bestod av mange forskjellige gruppeterapier. Det var grupper for det aller meste. Lite individualterapi, også lite familjeterapi. Det var grupper det var kognitive grupper, det var adferdsgrupper, det var samhandling, det var vaskegrupper, det var samtalegrupper, det var avspenningsgrupper, i dag som vi kaller mindfulgrupper, det var billedterapi, altså tegnemalegrupper, you name it. Det vi eksperimenterte litt med, det var jo sammensetningen av disse gruppene, og hvor lang tid skulle vi gå. Og utviklingen gikk jo da i retning av at vi ble mer effektive i det vi drev med, så antall behandlingstimer per dag ble skåret ned, og kanskje mer det enn at lengden ble så veldig, fordi at behandlingslengden var nok, la meg skyte inn her at det avgjørende her var vel etter hvert hvor mye dagavdelingsbehandling skulle de ha, og hvor mye poliklinisk etterbehandling. Mm. Så dette drev vi med, og mot slutten så vi hadde jo mye internasjonalt samarbeid. Vi hadde samarbeid særlig med et miljø i Kanada, som drev og eksperimenterte med lengden på dagavdelingsbehandling. Så mot slutten så landet vi på en modell på 18 uker, som etter hvert var et program som etter hvert var veldig klart og tydelig. Og etter disse 18 ukene så hadde de fleste pasientene da tilbud om viderebehandling i gruppe. Denne 18-ukersmodellen, den kjøpte i gåsøgne de aller fleste andre dagavdelingene i Norge, som gjorde at de også da overtok vår modell med å evaluere pasienter, våre målingsprosedyrer, slik at vi da kunne sammenligne effekten. Det terapeutiske samfunnet ble jo mottatt med undring og også motstand da det kom. Han syntes at dette var underlig på mange vis. Hvordan var mottagelsen av dagavdelingen og den utviklingen du beskriver her, blant andre psykiatere og for så vidt utenfor psykiatrien også? Vi drev jo en litt utvannet form da, for terapeutisk samfunn, så vi hadde aldri denne reaksjonen på at vi var ekstreme eller at vi eksponerte folk veldig. Altså det vi til å begynne med så reagerte nok kolleger litt på dette med at vi hadde lunsj sammen med pasientene. Også individualterapeutene deltok i miljøterapien, gjorde ting sammen med pasienten. Slik at det var da et litt sånt litt tettere på den måten. Men reaksjonen som vi fikk var nok mer det at de syntes at vi var eksklusive. At vi var avskjermet, vi hadde ikke noe sektoransvar. Og de mente at vi tok oss frihet til å gi folk langvarig behandling, noe alle andre også ønsket,
men som ikke fikk til. Mm. Så det var en blanding av misunnelse og beundring I forhold til det vi gjorde. Det var nok mer... og mange ønsket oss dit pepperngråd og ville gjerne legge oss ned av en eller annen grunn. Så fikk vi lov til å fortsette. Du opptatt av at selve formatet med dagavdelinger ikke var så revolusjonerende, selv om Ullevål var først ute, men at det var fremveksten av noe annet. Ja, det var jo etter hvert den mer profesjonaliseringen av gruppeterapien. Så viste det jo seg etter hvert at gruppeterapi har også sin begrensning. Etter hvert så ble det jo til at det var kombinasjon av gruppe- og individualterapi som viste seg å være mest effektiv. Det har jo da fått gruppeterapeuter og individualterapeuter til å samarbeide på en helt annen måte enn de gjorde I gamle dager. I gamle dager drev de og devaluerte hverandre, og de hadde ikke noe felles utdannelse også. Men det som kanskje det som det viktigste historisk sett, det jo det med selve pasientgruppen som egnet seg for denne type behandling, som jeg var inne på, som da var alvorlig personlighetsforstyrrelse, og spesielt borderline personlighetsforstyrrelse. Og etter hvert som vi da fikk mer og mer data, vi har jo endt opp med verdens største database når det gjelder personlighetsforstyrrelse, så ble det jo personlighetsforstyrrelser som vi forsket på. Ikke terapeutisk samfunn, ikke dagavdeling per se, heller ikke individualterapi og gruppe, men det var altså den personlighetspatologien. Hvordan hang den sammen? Hva forstår vi med personlighet, personlighetspatologi, personlighetstyper? Hvordan kan disse utredes? Hva riktig behandling for hva? Så det var jo det som ledet da fram til fagfeltet personlighetspsykiatri, som den som har blitt da den viktigste historiske arven av denne bevegelsen fra terapeutisk samfunn via dagavdelingsbehandling, gruppeterapien og så videre. Du nevnte de alvorlige personlighetsforstyrrelsene som ble hovedfokuset for arbeidet deres, og kanskje spesielt da emosjonelt ustabil personlighetsforstyrrelse. Det omfatter jo veldig mange mennesker, altså det mange som rammet av disse personlighetsforstyrrelsene. Hvordan valgte dere ut pasienter? Hvem fikk komme til dere? Vi var jo I utgangspunktet en avdeling som skulle avlaste 6. B. Så til å begynne med så var det jo da pasienter som typisk ble innlagt på avdeling 6 B. Og borderline-pasienter innlegges jo gjerne I forbindelse med suicidforsøk eller annen mer dramatisk utagering. Slik at det var jo viderebehandlingen som vi da sto for. Etter hvert så fikk vi jo da søknader direkte. De trengte ikke liksom å være innlagt 6B for å komme til oss. Ja. Hvordan gikk det så med pasientene? Hvordan var behandlingsresultatene etter hvert? Behandlingsresultatene, ja, det la vi jo mye inn på, altså satte mye inn på for å finne ut av. Og det jo gjerne sånn, altså med psykiatere som med andre doktorer, altså vi ønsker jo gjerne at, og tror gjerne, at det vi gjør har god effekt. Det viste seg at vi ble bedre og bedre, men stanga nok litt I taket. Vi hadde et avgjørende forskningsprosjekt på begynnelsen av 2000-tallet, hvor vi sammenlignet da behandling hos oss gjennom et randomisert forsøk med behandling hos psykiatere I Oslo for øvrig.
Og når vi sammenlignet da denne behandlingen, så viste det seg at vår behandling på Ullevål var ikke spesielt bedre. Jeg husker godt da vi begynte å åpne disse resultatene og så på de, og liksom, hva gjør vi? Det det skumle ved å forske, og særlig med randomiserte forsøk. Hvis du forsker på egen behandling, da legger du faktisk egen behandling i potten, men da må du også være villig til å ta konsekvensen av det. Og etter min mening, så disse resultatene, de var ikke god nok begrunnelse for det vi da drev med. Så i sammen med mine medarbeidere da, så tok jeg etter den jeg husker veldig godt, altså jeg synes det var dramatisk selv, denne avgjørelsen med å legge ned dagavdelingen i 2008. Og det å sette en strek da for denne epoken, hvor vi da la om hele behandlingsprogrammet i retning av et intensivt poliklinisk behandlingsprogram etter mentaliseringsbaserte retningslinjer. Det har jeg jo aldri angret på. Vi har gjort forskning på det, og som viser at da behandlingsresultatene med nytt behandlingsprogram var veldig mye bedre. Men det nye behandlingsprogrammet, det hadde vi aldri klart å utvikle hvis vi ikke hadde hatt denne lange, lange historien. Så da dagavdelingen ble lagt ned i 2008, så får pasienten et helt annet opplegg, hva består det i? Ja, kanskje ikke helt annet opplegg, men det er da mer konsentrert, det er mer effektivt, det er mindre terapeutiske ressurser satt inn på det. Det er mer fokusert, og det er mer pedagogisk. Nå får de blant annet et slags kurs over 3 måneder, eller en psykoedukativ gruppe, som nå gjennomgår, forklarer overfor pasienter, hva er personlighetsforstyrrelse? Hva er borderline? Hva er følelser? Hvilke følelser har vi? Hvilken tilknytning har vi? Hva er mentaliseringsproblemer gjennom egne eksempler? Det er slik at vi har nok en helt annet fokus på det mye tydeligere, og det har blitt mye tydeligere for oss. Hva er elementene i patologien? Hva består det av? Hvordan kan vi få med pasientene på et opplegg som gjør at det er mulig å endre det? Mye mer spesifikke på hvilke teknikker er det vi må ha for å kunne endre på ting. Som da er slik at historisk sett så famlet vi oss mer fram på 70-80-tallet, og terrenget var litt mer tåkete, så har det nok blitt tydeligere og tydeligere, og terapeuten har blitt mer og mer skjerpet, og jeg tror nok at vi kan dokumentere da, at i takt med det, så har også behandlingsresultatene blitt bedre og bedre. I den gamle dagavdelingen så hadde dere en fysisk avdeling på psykiatrisk avdeling, og pasientene kom dit hver dag og deltok i grupper og opplegget over 18 uker, som du fortalte om. Men nå, hvordan skjer det nå? For nå er det ingen fysisk avdeling dere har lenger, eller hvordan gjør dere det i dag? Jo, vi har en fysisk avdeling, og pasienter kommer dit til å begynne med 3 dager i uka, til denne mer pedagogiske delen, til gruppeterapien og til individualterapi. Det er 3 elementer som samarbeider på en litt annen måte, tettere. Dette er jo også da etter hvert nå blitt veldig videobasert. Vi filmer mye av det vi gjør, og terapeutene, de ser hverandres terapier. De ser hvordan folk oppfører seg i grupper, de ser hvordan de oppfører seg i individualterapi, og de kan samarbeide på en helt annen måte.
Avslutningsvis, hva vil du si den viktigste arven eller lærdommen fra det store arbeidet som ikke minst du har vært med på fra 70-tallet og helt fram til I dag? Den viktigste arven, det er nok en behandlingsoptimisme som ligger til grunn I det terapeutiske samfunnet, og en optimisme ved at et menneskelig fellesskap kan virke helende. Det at og da aktualisert gjennom da å være I en spesiell type gruppe, samhandling med andre, men at menneskelig fellesskap kan også være forferdelig destruktivt. Så vi som terapeuter, vi har jo da vår fremste funksjon, det jo å bidra til å gjøre fellesskap helende. Det, og der har vi lært veldig mye.